Strawberry Daiquiri. Du, jeg lurer på hvordan jeg får telefonnummeret ditt. Jeg vet helt det. Hva da, har du type? Nei. Nei? Ok. Hovedpersonen i filmen Pornopung blir lært opp til å sjekke damer. Livet går ut på å nedlegge flest jenter, og med hjelp av romkammeratene blir han til slutt en supersjekker. Marta Sæteren og Kristina Knabben Hennestad spiller begge i den norske filmen. Men de flotte jentene har lite erfaring med å bli sjekket opp. Jeg tror nesten aldri jeg er klar over at jeg blir det. Nei, hvis jeg blir det. Jeg heller ikke det, altså. Det er på en måte en verden jeg ikke kan relatere meg til, sånn sett. Altså, hele denne spill... Sjekketriks. Ja. Hele denne verden med spill og psykologi i forhold til å få det andre kjønn til å like deg. Det er så fjernt for meg, altså. Ja, for min del så er jeg enig med det. Jeg tror heller ikke hvis jeg blir sjekket opp noen gang, så tror jeg ikke alltid jeg er så veldig klar over det. Jeg har ingen minne om noen veldig klein sjekketriks eller noen ting, faktisk. Jeg blir litt overrasket hvis dere skjønner at dere blir sjekket opp. Ja, det vil jeg ha blitt. Jeg har ikke blitt det, som sagt. Så jeg var klar over det. Dere sjekker ikke opp gutter selv heller? Nei. Nei, altså det er gøy å flørte, men det er på en måte bare mer en måte å være på, å være blid og glad. Og, ja. Og utifra det så kan man jo kanskje bli kjent med noen lettere, men jeg bruker ingen bevisste triks eller taktikker på å skaffe meg noe.